Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. Radioresepsjonen. Husker det hele tatt, det jo resepsjonen stedet. På P3. Ja! Right! Ja! Endelig er det slutt. Denne grusomme julefeiringen, dette overforbruket vårt, dette, altså denne festen av penger og mat og fett og sprit og fyll. Endelig er det over, og radioresepsjonen er tilbake igjen med sine vanlige hverdagslige sendinger her på NRK P3. Er det ikke godt, gutter? Det er godt, gutter. Godt, gutter. Det er helt klart godt. Jeg synes det var en kul og veldig sånn treffende introduksjon til et ungt program. Mm-hmm. Venstre radikalt, venstrevridd, kult ungdomsprogram. Jeg tror mange kjenner seg igjen. Så setter fokus på overforbruket i det skittende samfunnet. Ja, men mange kjenner seg igjen, er liksom lei og bare, å nei, jeg har fått en ekstra valkel på jula, nå skal jeg endelig trimme det av meg, jeg skal bli et vanlig menneske igjen. Ja, men det er bare når du sitter da, disse valkene retter seg ut når du reiser deg opp, og det gjelder de aller fleste jeg har sett. Eller hvis du henger. Hvis du henger, er det altså henger etter armene, mener du? Det er det absolutt beste. Eller føttene. Eller løkk i halsen. Spar meg, så ille har ikke jula vært. Men det er godt å se trynene deres igjen, jenter. Bjarte Perl Tjøstheim, deg først. Ja. Du ser jo helt nydelig ut. Tusen takk, men det er faktisk det samme tryne som jeg hadde før jul. Noen små forskjeller, det er det vel. Ja, litt mer skjegg, kanskje. Ja, vel. Tore Sagen, også helt smashing å se deg. Tusen hjertelig takk for det, og i like måte. Takk. Har du fått Stoltenberg-nekken i stemmen min? Ja, det hørte jeg, tror jeg. Flott. Nei, det er også flott å være tilbake igjen. Det er kongerino til deg også, Basse. Det er kongerino til deg også, Basse. Du ser helt kongerino ut. Det høres jo nesten ut som vi ikke har sett hverandre siden altså 18. desember. Det er ikke helt riktig. Nei. Vi har vært masse sammen i jula. Om vi har, det er helt sikkert. Alt for mye nesten. Ja, også, men likevel så føler jeg at denne ferien er den lengste ferien jeg noensinne har hatt. Altså selv sommerferien 2009 eller 2009, eller hva pakker det heter. Ja, den virker ikke halvparten så langt som denne gangen. 209. 209, heter det. Ikke 209. Vi har jo, har vi noen mening om hvordan dette nye året skal uttales i vår redaksjon? Altså, vi er en sånn satellitt redaksjon her i NRK. Vi gjør alt på egen måte. Vi sier Munch, blant annet, om Edvard Munch. Jeg er jo 20-timann på min hals, og har jo vært det helt siden 1998. Mm-hmm. Og uansett hva språkteiger, eller hva pokker det meg heter for noe hele gjengen, mener noe annet, altså tar de feil. Mm. For jeg synes at språket skal være dynamisk, og det skal formes av folket som taler det. Vil du begynne å si skjøtt også, i stedet for kjøtt? Hvis det blir konsensus i Norge, at de fleste sier skjøtt, så kommer jeg også til å gå over til skjøtt. Skjøtt deg. Ja, skjøtt deg. Kan jeg bare spørre, hva var det som skjedde i 1998, som gjorde at du hadde så utrolig mange referanser frem i tid? Det var først 2010. I 1998 at jeg begynte å reflektere rundt det nye årtusen, og da gikk jeg gjennom hele det nye årtusen. For deg selv, 2010. På rommet ditt? På rommet mitt, ja. Nå har jeg jo egen leilighet. Det hadde jeg kanskje ikke i 1998. Nei, det tror jeg ikke det hadde. Ja, men da er vi altså i gang igjen. I dag, det kommer til å skje endringer i radioresepsjonen fremover, altså med spalter, poster, innslag, etc. Men dette skal skje gradvis, selvfølgelig, for vi begynte jo på jobb i dag, og vi har ikke... Kan jo ikke bare finne på noe nytt sånn på morgenkvisten, selv om vi ofte gjør det, men det kommer forandringer, selvsagt. Forandringer kommer. Forandringer kommer. Det er bare å glede seg til. Men i dag så skal vi skal ha øltest. Den kommer til å fortsette. Det er en vedvarende jævel som ikke kommer til å gi seg med det aller første, for å si det sånn. Er det noe jeg har lyst på i denne mandagen etter jul, så er det øl. Ja, øl passer jo til enhver anledning, sier idioter som er opptatt av øl. De snurrebart, sier det. Snurrebart folk sier selvfølgelig det, men det stemmer ikke, men vi må jo bare holde på vi da. Og så skal vi selvfølgelig ha radioresepsjons postkasse. Postkasse. Og det er en spalte som har levd lenge i vårt program, der du som lytter kan stille spørsmål til oss her i studio ved å sende en henvendelse til 1987 kodoresepsjon, eller til rrkrøllalfa.nrk.no. Ja, og nå vil jeg bare si til alle der ute at i dag så eksploderer jo radiomarkedet til alle, for alle, fordi det har blitt delt ut konsesjoner til enhver idiot som ønsker å starte en ny radiostasjon, så vi er fryktelig stresset for å miste mange lyttere til for eksempel P5, som er noe som heter nå. Heter det P5? Nei, det heter ikke P5. Men hva er det? Er det ikke P5, P4 egentlig? Jo, det er jo sikkert eierskitt og sånt nå, ja, så det er jo bare en underavdeling til P4, altså ironisk nok. P4,5 burde det hette, synes jeg. Bæ! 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 Ja.
Nei, men vi frykter ikke. Stay tuned da, herregud. Ja, ikke, det er ikke noen vits å prøve å høre på det kommersielle. Det er alt på det kommersielle er nok så likt. Det er det. P3. Oh, yeah! Jay-Z og Alicia Keys Empire State of Mind i radioresepsjonen på P3 med Tore, Bjarte og Steinar fram til klokka blir 12 i dag. Og nå skal vi snakke litt om hva som er høydepunktet, altså hva som har vært høydepunktet i resepsjonistenes jul. Ja. Mm-hmm. Og hvis man skal trekke ut liksom, altså en kjernen av det som dere har opplevd i jula, som er verdt å nevne for lytterne våre, hva skulle det vært da? Vi kan begynne med flanell-Tore. Begynner med flanell-Tore, og jeg vil gjerne fortelle at jeg har opplevd noe helt spesielt som jeg aldri har opplevd tidligere, selv om julen har forløpt seg ganske likt som tidligere år. Mm. Og det var at... Og dette skjedde da nærmere, det skjedde vel etter nyttårsaften faktisk, ja, ja. Fordi jeg var jo selvfølgelig på druen, så det holdt på nyttårsaften. Ja, det husker jeg. Og dagen etter så var det slik at da måtte jeg bare krabbe ut av sengen og legge meg på sofaen, ikke sant? Folk kjenner seg vel stort sett igjen i det bildet der, av hvordan det foregikk. Og da begynte jeg å se på filmer, spise pizza, tok det helt piano, slik som vanlig ungdom gjør. Et cetera. Men så skjedde det at jeg gikk og la meg igjen på kvelden, og våknet igjen, og da sto jeg opp og hadde utrolig vondt i ryggen. Ja, nettopp, fordi du skrøt at du hadde liggesår, men det var jo ikke helt korrekt om det. Liggesår er vel i hvert fall utifra det jeg har hørt, og det jeg har stort sett hørt fra folk som kommer i rullestol på ungdomsskoler og forteller om da de ikke brukte hjelm og kjørte med motorsykkel, og da måtte ligge på ryggen helt til rumpa rottene, og den rant fra hverandre. Kjøttet rant ut av ræva, ja. Ja, det er vel et ekte liggesår, men mens jeg hadde ikke råttent kjøtt som rant ut av ræva. Jeg hadde rett og slett bare utrolig vondt i ryggen, for jeg hadde ligget for mye. Tenk deg, du har ligget for mye. Det er, da vet du at du lever i det beste landet i verden. Det er kun i det beste landet i verden får du vondt i ryggen av å ligge. Så jeg måtte rett og slett, skulle se en ny film, selvfølgelig. Ja. Og da måtte jeg sitte på en kjøkkenstol. For det var mer behagelig enn å ligge rett ut. Tenkte jeg det. Tenkte jeg det. Oh. Det sier også litt om at du begynner å bli skikkelig voksen, tenker jeg også, at når du har blitt så gammel at du foretrekker å sitte på en liten pinnestol. Ja, blander du skikkelig voksen og skikkelig stor? Eller, Nei, nå tenkte jeg på en skikkelig voksen. Du tenker på altså en grå gammel kall som bor på, på landet. Altså, røyker pipe og gjerne en sixpence. Det er sjeldent jeg røyker pipe med en hender. Ja, det skjer faktisk. Ja, det har hatt pipefest hjemme hos deg et par ganger. Ja, pipefest, det anbefaler jeg alle. Jeg skal fortelle mer om det senere. Kanskje du kan lage en nettsak om det? Du, jeg lager en nettsak om pipefest. Ja, du kan fortelle kort om det. Pipefest er jo kun at man har en del piper. To piper i omløp minst. Ja, så danser man og røyker pipe. Ja, den som har pipen må danse. Mm. Ja, men røyker man noe illegalt? Eller? Nei, ja, du røyker så legalt. Det er en gul mixt, passer bra til sånne typer fester. Eller borkumriff som er pipetobak. Absolutt, litt for godt for meg. Meg også. Bjarte Paul Kjøstheim, din jul, hvordan har den vært? Den har vært helt til King Kong, den. Jeg har topp. Akkurat, en kjempestor gorilla har den vært. Helt super. Men i tillegg da, i løpet av denne juleferien, så har jeg oppdaget da en ny britisk krim. Kan jeg si litt om det? Yes, det er ikke Forrest War, for den er ikke ny. Nei, den er ikke ny. Dette er nyere da. Det er han brittiske skuespilleren Kenneth Branagh. Han lander på engelsk. Bernander på engelsk? Det kommer kanskje. Wallander, eller Wallander. Wallander? Hva heter det, kanskje? Ja, og det rare er at når de har spilt dette inn, når BBC har spilt dette inn på engelsk, så foregår det fremdeles da i Ystad eller i Sverige der, og alle karakterene har svenske navn og sånt, så alt er liksom i Sverige. Og det rareste var som jeg så siste episode. Heter Gjøsta og Gøsta. Ja, men de har jo litt grann problemer med å uttale navnene og ordene riktig. Så de har bare tatt manuset og bare gjort på engelsk. Rett og slett. Og i tillegg da, det rare som var, jeg så den tredje og siste episoden i går, da sitter Wallander og skriver på PC-en sin mens han leser, vi hører stemmen liksom hans inni seg og sier yes, I can meet you down at a restaurant, men når vi ser på skjermen, så står det på svensk der. Nei! Det er sjukt! Æsj! Har du kvalmåret? Ja, veldig, veldig rart. Men det viktigste er, men er den bedre enn den svenske versjonen? Mye, mye, mye bedre. Og Kenneth Branagh er jo en veldig god skuespiller, da går for å være veldig flink. Ja, veldig bra. Ja, veldig bra. Nei, men det var som hele produksjonen, alt i sammen, det er mye, mye bedre enn det svenskene sa. Men sagaen om Kurt Bernander, kunne det vært noe eventuelt? Altså en slags mediepolitisk detektiv? Ja, kanskje det kunne vært detektiv. Ja. Ja.
Jeg vet ikke. Så jeg prøvde bare å ha noe jeg hadde skrevet på Morgenkvisten i dag, så det ikke sikkert det slo helt an. Kaste. Men så flott da, så det handlet om hva lander for deg i julen da, Kjøstheim. Ikke bare, det handler jo om at Jesus ble født i en stall og sånn. Du er jo meget religiøs selv. Hvordan har du noen kristne tradisjoner som du har holdt til? Jeg var i kirken på julaften. Yes, hvordan var det? Det var helt mega allreit det. Du så på blyglassvinduet nå og koste deg, gluggjern. Jeg talte rutene i blyglassvinduet. Du vet at det er hyklersk å gå i kirken på julaften. Ja, men det er mange som hykler på julaften da, i så fall. Ja, men sier ikke at det er få hyklere, jeg synes det er mange hyklere. Ja, men det er litt sånn å synge sånn julesanger akkurat sånn. Synger du julesang? Nei, jeg synger ikke det. Du bare mimer med munnen? Ja. Nå er det fristen å spørre om en liten smaksprøve her på julesang, men nå har vi jo lagt julen bak oss. Ja, vi har lagt julen bak oss. Ellers hadde jeg lett sunget en julesang nå. Hvis jeg kan si noe kort da, som programleder for dette programmet, om hvordan jeg har opplevd julen, så har det vært en helt smashing jul for meg også, og har fulgt med på det som er å se på TV blant annet i julen. Ja, Askeskitt har jeg sett, og alt det greiene der. Henry og Charles. Ja, Henry og Charles har jeg sett, som det var, synes jeg, kjempegøy. Ja, men det var jo ikke historisk korrekt da. Nei, men er det noe som er det? Nei, ja, er det noe? Der kan du si altså, det. Der kan du si det. Der sier jeg det. Det er, altså, alt du ser på TV er subjektivt på en eller annen måte. What? Ja, det er helt riktig. Men jeg synes det var en flott serie, og Maria Bonnevie, herregud, har hun noensinne vært vakker? Fy flate for en... Fankeren, altså! Fankeren, altså. Nå er det sikkert mye finere enn det Maud noen gang har vært. Maud var jo et skikkelig burugle. I hvert fall, jeg har sett noen statuetter og noen bystregner. Hun ser virkelig ikke bra ut. Bra byster. Bysten er vel det. Kjempebyster. Når man lager byster, så prøver man å liksom trekke ut det beste av personen. Da var byster i til, liksom. Ja. Og byster i da, for å si det. Jeg er sikker på at hvis vi skulle lage en byster av dere to også, hadde det sikkert vært to vakre byster. Ja, og da snakker man ikke om at den er faktabasert. Faktabasert byster? Ja, ikke sant? Da er det liksom historisk korrekt, da. Da kan man bare byste opp her og der, akkurat som man vil. Ingen som sier hvis du lager en statue av rumpa, heter det lumpe, da? Eller det var bare noe jeg skrev på morgenkvisten. Jeg skjønte det ikke, Tore. Nei, for det skal jo, man skal jo helst ikke si R når man når man lager statuer av forskjellige ting. Egentlig burde du hette brystet. Ikke brystet. Du synes det var morsomt. Ja, det er for feilsmekkerne der ute. De som liker den skitten der. Det var litt om oss. Det var litt om oss. Vi fortsetter vår sending. Jeg stryker det. Jeg stryker deg litt igjen, Tore. Ja. Vi går videre i vår sending. Takk for at dere delte, jenter. Vi skal høre Sivert Høyheim og hans Moon Landing. Alicia Keys får ganske mye plass i programmet vårt i dag. Hun var jo tidligere ute sammen med Jay-Z tidligere i sendingen. Her er hun igjen også med Try Sleeping with a Broken Heart. Men tenk deg hvor mange, når du spiller norsk musikk for eksempel, så er det sikkert bare en liten gjeng som korer på alle låter, som er fast koring for alle norske artister, så jeg synes ikke det er så spesielt. Den skjønte jeg ikke helt. Nei, det er sikkert, altså i norsk musikk så er det de samme folkene som går igjen hele tiden. Ja, ja. Og så er det sikkert da masse, altså hun er jo ikke hovedaktør i den Jay-Z-låta. Nei, nei. Så det er sikkert mange sånne, for eksempel i Dumb Dumb Boys, så er det sikkert alltid sånn, ja, Kristine Kolbjørnsen, hun korer alltid på den og den låta. Å ja, sånn, ja. Og så korer hun sikkert også på Pony the Pirate. Skjønner du hvor jeg vil? Jeg skjønner det. Jeg synes det er søkt, men jeg skjønner det. Det er søkt, men Hege Skøyen var jo en sånn koredame før. Hege Skøyen korer med masse artister. Var i Fishing i Valders, var det kjempebra. Ja, og Bjørn Eidsvåg, hun har jo koret masse på Bjørn Eidsvåg, sine plater og live med han og sånn. Yes. Hun er også, altså ikke bare er hun en fremragende sangerinne, hun er også skuespillerinne, og en fantastisk komiker. Og så er hun ikke minst en utrolig flink suffløse. Ja, det er hun nok kjempeflink. For det var dokumentarfilm, det om suffløsen. Skal vi se, nå er det det å prøve å henvende seg til den yngre delen av målgruppen igjen. Synes suffløsen var for gammel referanse? Denne er en fantastisk film. Det er ikke så lenge siden jeg så den, kanskje 4 år, og jeg husker den som veldig, veldig god til å være norsk. Men sjekk ut Stelken på YouTube hvis du er interessert. Tenk på Stilken Gunnarsen. Stilken Gunnarsen. Boksekarakteren til Hege Skøyen, ja. Alt for tynne armer til de svære boksene. Ja, det er det som er litt av komikken nå. Og se på de tennene. Det er ikke ekte, ass. Sjekt ut. Ikke den parrykken, eller? Sikkert på YouTube. Eller ekte parrykk, da, men ikke ekte hår. Ja, det er sant. Vi minner om at vi skal ha radioresepsjonspostkasse litt senere i sendingen, og vi merker at folk er ikke kommet helt i gang igjen med sine vanlige rutiner. Vi trenger litt flere spørsmål enn det dere har klart å hoste opp til nå, kjære lyttere. Ja. Eller hører alle på P5, er det? Jeg er redd for at det er mange som hører på P5, eventuelt radio
Radio Metro, som også virkelig sparker i gang nå, selv om de har sparket i gang ganske lenge. Grått. Så har ikke de fått så mye omtale, men jeg prøver, skal prøve å hjelpe Radio Metro så mye jeg kan i hvert fall. Er det en slags sånn T-banestasjon? Ja, det er det. Radio Subway heter den sikkert i USA. Metro. Sikkert. Men har de noe sånn relansering i dag, at de skal gjøre noe... Nei, men nå er det nytt år, da, og nå synes jeg Metro burde få den plassen det fortjener i norsk offentlighet. Sjekk ut tilbudet, men kom tilbake igjen til radioresepsjonen. Gjør det. Ja. Gjør det. Nå skal vi drikke litt øl, vi. Pils, tønne, stout, flikk, humle, lager, tappetårn, gjær. Hjert på dere rundt på hele gjengen, Panteflasker. Ja, da skal det drikkes øl, som om vi ikke har gjort det nok i, nå i jula. Og vi skal begynne med Trondheims stolthet, nemlig Dalspilsner fra E.C. Dals Bryggeri. Erik Christian Dahl, som jeg ser her på dataen at han heter. Ja. Det er jo Ringnes som har tatt over Dals Bryggerier ut fra hva jeg kan forstå her, men de har altså Dals, vi fortsatt har hovedsettet i Trondheim, og alle trøndere sier Dals pilsner, ja, det er beste pilsner, fint det, ja, er veldig god pilsner. Men alle vet at det bare er lokalpatriotisme, ja. Det, altså det er ikke noe nødvendigvis noe pils. Ja, ja, nå skal vi sjekke ut. Men hvis du hadde vært eier av et kjempestort Oslo Bryggeri og kjøpt opp et Trondheims Bryggeri, så hadde du ikke gitt å lage to forskjellige øl, sånne hovedpilstyper, så jeg gjetter på at det bare er Ringnes pils også. Som de har helt oppi... Ja, de har helt oppi flasken, ja. Det må de jo nesten gjøre. Ok. Lyder er viktig. Det heller litt oppi... Og så er det bobler og bruser. Ja. Ja, det er jo et lyst og fint øl, dette her. Det er jo, jeg har god, sånn erfaringsmessig, god, altså, god erfaring med pilsen. God erfaring, ja. Det er jo lyst og flott, som vi ser. Ja, jeg synes det smaker godt. Det smaker helt vanlig pils, spør du meg. Og jeg, helt friskt. Min mistanke om at dette bare er Ringnes pils, ja, den blir ikke noe svakere hvis det heter sterke og svake mistanke. Det er sterke og svake mistanke, ja. Tusen takk, gjør det. Jeg har en sterk mistanke da, om at dette bare er, det er hovedpilsen i Norge. Altså, det er et hovedpils, og så springer det ut forskjellige typer småpils. Ja, men tror du at dette er grunnpilsen, at dette var den... Jeg tror det er grunnpilsen. Ja, grunnpilsen. Pils, hvis det var noe som heter grunnpils, ja, som lå liksom som grunnvann, når du pumpet dette opp, så hadde du fått dette. Ja, det synes jeg var, det var morsomt sagt. Tusen milliarder takk for det. Ja, nei, jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg kan drikke masse av det. Det er godt og litt drikkelig. Det er ikke så mye mer å si enn det. Jeg føler ikke at jeg drukker så mye øl i jul nå, at smaksløkene mine er på en måte nede for telling nå. Jeg klarer ikke å kjenne noe forskjell lenger. Det er ikke de eneste løkene dine som er nede for telling, jeg tenker. De fleste løkene dine er vel nede for telling, ikke også? Men det er jo, når man har drukket juleøl og sånt, som er relativt mørkt og kraftig, så er det litt deilig å komme tilbake til Dals, denne lyse vannepilsen. Ja, det er det. Egentlig så angrer jeg på at jeg ikke gir grunnpilsen 50. Vet du hva, jeg skal begynne å gi deg, for folk sier at jeg liksom justerer meg etter det og sånt. Ja, helt unnående jeg meg å begynne å konkludere da. Jeg har lyst til å gi, jeg gir 60... 63 RR. Ja. Jeg gir, vet du hva jeg gir? Nei. Jeg gir 59 RR, ja. Og det er noe av det svakeste jeg har gitt. Mm. Er det det? Ja, jeg synes det. Jeg var ikke så veldig overbegeistret for dette. Jeg gir 60. Jeg bytter til 65, ja, for det er rart å... Ikke bytt. Jeg bytter til 65, ja. Jeg vet ikke om det er lov, men jeg gjør det. Prøv å stoppe meg da. Nei, jeg skal regne det ut da, se hvor den havner den på listen. Kan du fortelle til de spesielt interesserte at Arendalspilsen, som forløpig leder hele radioresepsjons verdensomspennende øltest, med Premium Serengeti-lager fra Tanzania på andre plass, og Carlsberg på en forløpig tredje plass. Det er ikke grunnpils, det tenker jeg. Det er ikke grunnpils, det tenker jeg. Da skal jeg regne litt med kalkulatoren her, og så skal vi finne ut hvor den havner på listen, og vi skal teste en mørk jævel etter det, og den har noe med en høytid å gjøre, men det er ikke jul. Yes. Er det pinsel? Følg med. Nei, ikke pinsel. Vi skal høre Tom Hell, dette er Over You. Du hører på P3. Pils. Tønne. Stout. Flikk. Humle. Lager. Tappetårn. Hjelp av dere rundt på hele gjengen, på hele gjengen. Panteflasker, panteflasker, åh!
Litt skuffende for Trondheimsølet Dahls pilsner på en foreløpig 18. plass på radioresepsjonens verdensomspennende øltestliste med 62,6 RR'er bak Frydenlund Fatøl og Rogalandspils, men før Ås Halling Pilsnerøl og Zipfer Urtyp fra Østerrike. Yes. Og det er jo det er grisebra det, da. Jeg håper ikke at dere Trondheim blir lei for dette. Dere er flinke på masse, masse andre ting. Dere er flinke fotball og rock. Flinke til å være befal i militæret, er du flinke, flinke til? Flinke til å være politibetjenter, ja. Er du? Ja. Flinke til å ha et distriktskontor på NRK, en distriktskontor. Ja, vi forvalter så, så har du et tårn der. Surende restaurant. Altså. Surende restaurant er du flinke på. Faktisk, ja. Som vi har stjålt vårt slagord av, så det er ikke bare bare nei, det, altså. Det er ikke bare bare det. Nei, men Egon er jo basert på en Egon Olsen-karakter, og det er jo egentlig et Oslo-fenomen. Ja, jeg synes det burde komme nå Egon Junior-restaurant, altså sånn barnerestaurant. Knis. Nei, det var veldig bra. Ja, var det veldig bra. Da skal vi til en pils fra bryggeriet Nøgne Ø, som jeg vet at i hvert fall dere to jentene har sett veldig stor pris på fra tidligere. Mm. Vi har testet en allerede, som ja. Ikke gjorde det så fantastisk bra som man kanskje skulle tro. Nei, den havnet den er ganske langt ned på listen, men foran Dalspilsner, altså Nøgne Imperial Brown Ale. Yes. 68,6 RR fikk den. Men nå får vi se hva denne påske, eller god påske heter den her. Ja. Og det er altså det er bildet fra påskeøya på den. Ja. Og jeg har aldri, altså selv om det heter påskeøya, så har jeg aldri tenkt på påskeøya når jeg tenker på påske. Nei, ikke jeg heller. Det som, oi, den skummer veldig. Og det er gult skum som kommer ut av den. Påskeskum, vet du. Men det er jo, man har jo ikke noe, eller i hvert fall ikke jeg, har jo ikke noe referanse til hvordan et godt påskeøl skal smake. Nei. For juleøl, ja, det er noe sommerøl, det er lyst og mm-hmm. tynt og kjedelig. Mm-hmm. Mens påskeøl, ja, hva er nå det? Vi får se da. Det lukter i hvert fall godt i studio her nå. Mm. Og det som jeg reagerer litt på med denne etiketten er at det er et veldig dårlig altså oppløsningen på bildet fra påskeøl er ganske dårlig. Ok, så de må på påskeøya ta nye bilder, er det det du mener? Eller eventuelt ta et par runder med det i et databehandlingsprogram? Ja, de burde dra og ta den nye bilder. Men det står her, god påske fra Nøgne er flaskemodnet, det vil si upasteurisert og ufiltrert. Denne flasken bør derfor få anledning til å stå rolig, det har den gjort, slik at ølets naturlige sedimenter kan samle seg på bunnen, bla, bla, bla. Ja, men det lukter jo helt fantastisk. Det lukter helt fantastisk. Ja. Jeg er helt enig i det, altså. Server øl med 6 grader, det er cirka 6 grader. Åh, det lukter helt. Ja, det er nesten så jeg bare litt, jeg ble lyst til å sitte og lukte og lukte og lukte. Mm, oi! Hei, smak! Boing! Det smaker, det virker som, altså det er så konsentrert at man nesten skulle blande det ut med litt vann. Altså, ja, det er kvikkøpøl, tenker ja, du på? Det er det jeg tenker på. Det lukter nesten bedre enn det smaker. Men hva er det det smaker da? Her? Påske. Det er påskesmak. Er det påskesmak, ja? Mm, jeg vet ikke, kylling kanskje. Jeg synes det smaker litt grann kylling, og det er kanskje på fordi du nettopp sa det, men jeg synes det smaker litt grann kylling, eller egg. Det er ikke, jeg liker det ikke så godt. Nei, jeg synes det lukter så godt at, at jeg synes det nesten smaker vondt, for å si det på den måten. Ja. Nei, jeg synes det smaker vondt. Det er jo for de som kaller seg feinsmekker innen øldrikking, heter det. Og det er en skikkelig rølpete gjeng, for å si det sånn. De går med vest, de er feite, og de har grå bart stort sett, og de elsker å skravle om pils. Har de vanlige, litt kjedelige jobber, men på fritiden så reiser de rundt og smaker. Når du ser de, så virker det som de har veldig spennende jobber, men når du begynner å snakke med dem, så skjønner du at det er helt vanlig jobb. Ok, så du jobber, har helt vanlig jobb, ja. Ok. Ja, det ser sånn veldig spennende ut. Ja, du gjør det. Mm, hvorfor har du sånn gammel, loslitt, utvasket alpelue på deg? Ja, det er bare det imageet mitt sier. Så jobber du bare som bilmekaniker? Jeg hadde gjetta på at du var kanskje omreisende misjonær eller lignende. Som er et veldig spennende yrke. Ja, det er det jo virkelig. Men hva skal vi gi god påske fra Nøgne Ø, gutter? Jeg har lyst til å begynne igjen, ja. Jeg gir det... Jeg har ikke helt sansen for denne type øl. Det får bli 42 RR'er. Oi, det var veldig dårlig. Jeg må si jeg er meget uenig i det, for jeg synes at den lange ettersmaken, som det heter, den synes jeg var veldig, veldig god. Den har vokset på meg nå stadig. Så jeg gir 73 RR'er. Ja vel, det er såpass, ja. Jeg skal opp i 79, jeg. Men er dette litt sånn det at dere gir såpass høy score til en pils som dere ikke synes smaker så godt? Yes. Er det litt sånn der jeg har ikke sagt at jeg synes det smaker vondt. Jeg bare sier det at jeg tror ikke jeg kan drikke så mange flasker av dette på rekke og rad, liksom. Det burde være kriterium for deg, for du drikker mye flasker med øl, Bjørte.
Jeg synes, husk på at vi har, ikke så, vi har ganske rare jobber, så vi er ikke den ølkjennertypen. Så derfor vil vi aldri boykotte noe sånt heller. Det er riktig. Da skal jeg regne på det, jenter, og så kommer vi tilbake og ser hvor god påske fra Nøgne plasserer seg i listen vår. Listen vår. Dette er P3. Post! Nøgne Ø, god påske, fikk 64,6 RR-er, og ja, den slo i hvert fall dagens utfordrer, nemlig Dalspilsner, som da fikk 62,6 RR-er. Så vet dere det. Kan du si noe om hvilken plassering den da fikk, eller det må du telle? Det må jeg telle, og det orker jeg ikke. Har du ikke noe datasystem som gjør det der? Altså, det har, nå har jo Windows jobbet i 100 år. Nei, jeg skal ikke begynne. Jeg har et veldig enkelt ryddesystem. Jeg har laget et Word-dokument, og jeg bare skriver dette inn. Det ikke noe mer avansert enn det. Jeg har lyst til å begynne spalten som vi inne i med et spørsmål som har kommet inn, for det spalten handler om til alle dere som har kommet tilbake fra P5 igjen. Hallo. Hallo, hei til dere. Så er det altså at vi svarer på spørsmål som kommer inn fra lytterne. Det er ganske enkelt. Ja, ja. Og fra Jon Bon Jovial, ja, det er det han kaller seg, så kommer følgende spørsmål. Han spør, hva er det eldste trikset i boka? Mm. Det er altså noe man ofte sier, det er jo det eldste trikset i boka, ja. Men hva er faktisk det eldste i boka? Og jeg har i hvert fall en klar favoritt, ja. For det er jo veldig subjektivt det her. Ja. Jeg mener at det eldste trikset i boka er for eksempel å gjøre noe kriminelt, eventuelt da rane en bank for eksempel, og så farge håret for å se ut som en annen. Altså, du er blond når du raner banken, ja. Og så farger du det svart, og så tenker du at ingen kjenner meg igjen. Men hvis jeg som politimann hadde sett deg da, så hadde jeg tenkt, det der er det eldste triks i boka, ja. Jeg arresterer deg på stedet. Ja, ok. Ja vel. Men Bjørte, du har også en favoritt, hva som er det eldste triks i boka? Jeg mener det er absolutt eldste. Et enda eldre triks er at du skjærer ut innhold i boka og legger lommelerka inn i. Ja. Det er ditt eldste triks i boka. Det er mitt eldste triks i boka. For det er i boka også, ja. Ikke sant? Jeg har, altså, vår far, altså gamle Sagen, han hadde en bok som het How to Improve Your Golf, og så åpner du boka, så var det en lommelerke og to kopper. Hva husker du den, Tore? Ja, den husker jeg, for jeg stusset over at han spilte ikke golf, han spilte bordtennis. Ja, og jeg stusset over det, for jeg tenkte, kan det virkelig skrives en så tjukk bok om det blir bedre i golf? Nei, det kan jeg ikke forstå, men så var det åpenbart da bare en skalkeskjul for meg, fyllik. Det var reveri. Men eldste triks i boka, ifølge meg, det første jeg kom på da jeg fikk dette spørsmålet, er og hvis du skal fange noen, så graver du en dyp grøft i veien, og så legger du ganske tynne kvister oppå, og så tar du løv oppå der igjen. Det er ganske gammelt triks i hvert fall. Det er veldig gammelt triks. Jeg tror Robin Hood brukte det mye i Sherwood-skogen når han skulle fange. Ja, det er jo ganske lenge siden, så det må jo være et av de eldste triksene i hvert fall. Ja, klart, altså, det er jo noe av det eldste jeg kjenner fra historien i hvert fall. Ja. Flott, skal vi gå litt videre? Ja, det kan du selvfølgelig gjøre. Ja, skal jeg gå videre, du? Jeg skal gå videre, jeg. Ja. Og det er Johannes fra Valdres som spør, det er jo tiden for nyttårsforsetter, et cetera. Har du noen spesielle nyttårsforsetter for året 2010? Og da kommer jeg på et nyttårsforsett som du har sagt til meg en gang, Bjørte. Ok. Og det er ikke for kreft. Ja, i 2010. Det stemmer. Holde seg unna kreften. Ja. Hvordan er det noe du gjør spesielt? Jeg spiser mye blåbær. Ja. Det er det eneste trikset. Blåbær og mana. Eneste trikset i boka. Ja, det er det sånn, hvis du krefttrikset i boka. Hvis du har en kreftsvulst et eller annet sted der liggende, eller hvor altså, og så tar du blåbær, og så tvinger du blåbærene og kreftsvulsten mot hverandre, vil det være som sånn en motsatt magnet, at de liksom støter fra hverandre? Ja, jeg har bare tenkt på i en kamp mellom de to, så ville blåbærene vinne. Spørsmålet hvis de er i overtall, da, selvfølgelig. Hvis det er 100 000 av kreftsvulster mot et parter blåbær, som en slags motstandsbevegelse. Ja, nei, da holder dere ikke. Det må være mengder med blåbær, altså. Ja. Okay, har du noen nyttårsforsetter, Tore Mann? Ja, her om dagen så tenkte jeg litt på det, og min største nyttårsdrøm, da, hvis jeg får si det på den måten, det er å få rumpehake i løpet av 2010. Altså, sånn hakekløft. Men jeg synes det var antydning til det her om dagen, da jeg så meg i speilet. Mm. Nå tenkte jeg kanskje jeg skal gå til anskaffelse av det via en plastik
plastisk kirurg, for eksempel. Åh, ja, ok. Ja, for man kan ikke trene seg til kløft i haka. Ja, du kan jo sikkert ha en hyssing feste i nesa, og i, ja, i adamseppene, ja. Som er skikkelig stram, så ja. Skulle det gå det over tid. Du var redd for at hyssingen gror fast da i haka. Ja, men pass på å vaske hyssingen innimellom. Et av mine nyttårsforsetter er ikke tro på alt det Hans-Erik Dyvik Husby sier, og ikke se på store korslaget på TV 2. Just det, kjempebra. Ja, det er enig. Hva med kreftgren? Var ikke det deg? Det var Bjørte som... Ja, men det er... Ja. Det er det evig, nei. Det er evig. Det er evig forsett. Ja. Evig forsett. 1987 koloresepsjon, eller rrkrøllalfa.nrk.no, hvis du har noe å spørre oss om. Vi skal høre Kesha. Dette her er TikTok. Du hører på radioresepsjonen på P3. Post, post, post. Radioresepsjons postkasse. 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 Nå begynner det å komme inn ganske mange gode spørsmål til spalten vår denne mandagen i 2010. Og Bjørte, har du sett ut et spørsmål der som du har lyst til å ta opp nå? Ja, dette blir veldig, veldig personlig. Vi har fått et spørsmål fra Eirin, som svarer med kosig klemsi fra Eirin. Fint navn. Ja, hva ga dere hverandre til jul? Ja, da kom det endelig. Det måtte jo komme før eller siden. Ja. Det har kommet mange ganger allerede, men vi tar Eirin sin variant. Skal vi ta det ganske kort og greit da, eller? Ja, kan godt ta det kort og greit. Vi kan jo si hva vi fikk av hverandre. Det er kanskje litt morsommere. Tore, kan du begynne? Hva sa du? Hva jeg fikk? Bare følg med her. Bare se på meg. Se på meg og følg med. Jeg ble litt stresset, for jeg fikk problemer med å huske akkurat hva jeg... Men sånn har jeg det. Jeg er ikke så opptatt av hvem som har gitt meg gavene, så lenge jeg får de. Jeg husker at jeg fikk fra Bjarte, så fikk jeg en gøyal bok. Og en film. Jeg husker ikke hvilken film det var. Jo, det var en slags miniserie, var det det? Ja, sånn to... Jeg fikk det samme. Så... Ja, det var riktig. Det var en fransk film som jeg faktisk så. Ja. Jeg har faktisk sett den. Jeg husker ikke hva den heter. Public Enemy Number One, var det noe sånt? Ja, det heter den, ja. Fransk, film, stemmer. Aldri hørt om den selv, men Bjarte, som har vært opptatt av film i tusen år. Så fikk vi også en bok, den som de har laget film av, som heter Men Who Stare at, Stare at Goats. Ja, det var det, ja. Noe CIA-greier. Vi fikk det samme, det var lurt. Det er ikke noe galt. Det var viktig at å åpne presangen helt på likt. Sånn at, ja, så fikk jeg av Tore, så fikk jeg en Blu-ray-film, Mulholland Drive. Ja, det er riktig. Og så fikk jeg en bok som jeg ikke husker navnet på. Nei, det var en gammel klassiker. Ja, det var en gammel klassiker som var min favorittroman, Reisen til nattens ende. Ikke julestjerne. Ikke Reisen til nattens julestjerne, var det heller ikke, nei. Men, og, så det var de to tingene. Det var litt billigere enn det Bjarte ga til meg, tror jeg. Nei, det er ikke sikkert. Nei, for det var paperback, det er jo. Så jeg smarte nok en del av det. Ja. Og av Steiner så fikk jeg deksel til iPhone, og så fikk jeg, tusen takk, og så fikk jeg en Blu-ray. To Blu-ray. Det ene var Heat, som jeg nettopp kom på Blu-ray, og det andre var en av mine favorittkomikere, som jeg ikke husker navnet Bill på nå. Bailey. Bill Bailey. Ja, som er live i samme stor symfoniorkester. Ja. Veldig gøy. Der har vi svart på det. Husker du ikke? Akkurat nå, det var vanskelig. Vi stopper sendingen til du husker det. Jeg er live på radio, det er vanskelig å huske sånn. Bare stopp. Jeg skal tenke, ok. Vær stille nå. Det var... om jeg ikke husker feil, og det gjør jeg nok. Nei, vet du hva, jeg... Nå skulle vi hatt den der kvitt eller dobbelt tenke-musikken. Ja. Nei, vi går videre og får gå siffre når du kommer på det. Men har du sagt hva du fikk av Tore? Hva fikk du av meg da? Jeg husker ikke selv. Jo, si det, kom igjen! Jeg husker ikke. Nei, jeg trodde jeg skulle være kjekk altså nå. Jeg fikk... jo, jeg fikk en sånn holder til mobilen. Ja, det stemmer. Det stemmer, ja. Men, ok, jeg skal tenke litt på det. Jeg fikk stavmikser. Ja, stavmikser som jeg har ønsket meg mange, mange år. Ja, ok. Jeg tror vi brukte rett og slett litt for lang tid på å huske hva vi fikk av hverandre til jul, så vi skal snart få nyheter, og før det skal du føre Donkey Boy og Sam Times. Dette er Vi fikk Clyro og The Captain her i radioresepsjonen på NRK P3, og klokka er 11:06. Det betyr at det er 54 koselige, lettebeinte minutter igjen til klokka blir 12, sammen med oss her i radioresepsjonen da. Bjarte, du rekker en gammel skrukete finger i været. Det betyr at du gjerne vil ha ordet. Vær så god. Bare si at mens dere har hørt på nyheter, så har vi hatt en diskusjon her, for det er en viss type humor vi er ikke helt enige om, er bra eller ikke, og det er den type dohumor.
Det synes brødrene er dritt. Jeg synes det, det er kjempegøy. Dårlig, dårlig. Vi hadde utgangspunktet for diskusjonen var om denne gamle plakaten som sikkert mange kjenner, som man kunne kjøpe for å dekorere toalettet med. Jeg vet ikke om man kan det fortsatt, men det var altså noe som heter Do-regler, som var en direkte oversettelse av, fra en engelsk komisk tekstforfatters arbeid, hvor det var da forskjellige regler som man måtte overholde da, når man var på do. For eksempel at det ikke er lov å være mer enn 16 personer. Det ler man jo automatisk av, for det er for mange på do, ikke sant? Ja, og hvis det er sånn, hvis ved fare for oversvømmelse, svøm for liv og rop om hjelp. Ja, ikke sant? Ikke sant? Ja. Så får du bilder i hodet at du bare svømmer i dritt. Ja, for det har jeg også tenkt at du svømmer i dritt. Men det var jo da, disse do-reglene hadde vi på, der hvor vi hadde hytte. Vi har jo fortsatt den hytten også. Og do-reglene henger der fortsatt. Ja, de henger der fortsatt. Det holder seg godt. Bra trykk på det greiene. Og der husker jeg at jeg synes, da det kom opp, så skjønte jeg ikke humoren. Så skjønte jeg humoren og syntes det var morsomt, og så nå har jeg vokst fra det. Men du skjønner det fortsatt. Ja. Men faktisk så har jeg begynt til noen som tenker, er det egentlig altså, objektivt sett ment som humor? Jeg vet ikke. Det er i hvert fall noe man kan kjøpe, og som... Så henger på dass, ja. Men hva med sånne bilder av en sånn apekatt i menneskeklær som står og vasker ned i do-skålen som en do-børste? Synes du ikke det er sånne bilder heller? Det er ordentlig, faktisk. Ja, det er kjempegøy. For da begynner jeg å tenke sånn, hvordan har de fått den apekatten med på seg klærne, for det første, å få på en apekatt klær, synes jeg virker vanskelig. Ja. Og så skal du liksom få den til å vaske doen med den børsten, og det er veldig... Han står og smiler også, da. Jeg ser på meg at her er det, dette her er dyremishandling på sitt aller beste, da. Mm. Hvis man kan, altså, det er en veldig gøy dyremishandling. Men apen skjønner jo ikke hvor nedre det er å vaske doen, så sånn dritt. Sett mener jeg at det ikke er dyremishandling, da. Nei. Ok, sånn, ja. Men jeg har på do-lokk så har jeg sånn et stort klistermerke av Barack Obama, som står med tommelen opp og sier, yes, you can. Det er Hva er det du sier? Altså, når du tenker på fjerde toalettet, som vi aldri får besøke når vi er i kråkeleiligheten. Riktig. Mm. Der har du også piggtråd inni selve doringen. Ja, gjennomsiktig doring. Hvis det er piggtråd, så bare, skal jeg sette meg der? Ja, ikke noe problem det. Hvorfor kjøpte du det Obama-greiene på grunn av ape? Du tenkte på ape? Er det så rasistisk? Nei, jeg tenkte ikke på ape. Det var bare at det er hans liksom, slagord. Det fungerer jo også på en måte når du har litt sånn mageknip, eller du føler at det, liksom, du har litt problemer med å få ting ut der. Ja. Men så får du den støtteerklaringen når du kommer på Obama. Yes, you can. Så bare sett deg ned på trykk, så går det nok på. Er det noe ordspillhumor at can er altså slang for do på engelsk? Tror du det har noe med det? Nei, jeg tror ikke det. Jeg ville gjort det. Det hadde jeg tolket for mye ut av det. Ikke sant? Du overtolker det, Tore. Ja, jeg gjør det. Det er problemet ditt, noen ganger. Det er nok en dårlig egenskap jeg har. I løpet av sendingen så skal du få møte Egil fra NRKs datasupportavdeling. Og så har du skrevet en liten barnebok, Kjøstheim. Ja, det har jeg. Jeg har jobbet med en trilogi. Skal jeg si noe mer om den? Eller? Kan ikke du si triologi, og så kan jeg rette på deg og si det heter ikke trilogi, det heter trilogi. Jeg har skrevet en triologi. Det heter ikke trilogi, det heter trilogi. Ok. Som om en liten gutt som heter Per Roger. Piroger, liksom? Eller? Nei, Per Roger. Ja. Som denne nydelige matretten. Piroger. Akkurat som noen skal hette Karlsone. Kanskje det er akkurat det samme... Karlsone? Det gikk rett hjem. Jeg vet at det går rett hjem hos deg. Jeg skal skrive noe sånt, jeg, så jeg kan ha til deg på privaten også. Men han, Piroger, hva driver han med? Han er en liten gutt, han er syk. Han er syk, så han må få legebesøk. Ja, det kan jeg ikke si, men jeg kan bare si at det er tre bøker jeg har planer om da. Jeg skal lese fra boken Piroger er syk. Og så andre bok nummer to, Carl Sone blir frisk igjen. Nei, det heter Piroger er død. Per-Roger er død, heter bok nummer to. Nei. Hva er det tredje? Er bare første boken heter Per-Roger er frisk. Ok. Men jeg skal lese fra Per-Roger er syk. Frisk, syk og så død? Ja. Det er vendepunktet i Per-Roger sin tilvæs. Triologiene. Ja. Er det sånn at barnebokspaten, skal den fortsette utover våren, eller hvordan er det med det? Vet du noe om det? Personlig så jobber vi med den, eller vi jobber med... Vi jobber med å se om vi kan finne på noe annet. Ja, for dette med barnebokspalten, det var for å bevise et poeng. Og poenget begynner jo å komme sikkert tydelig klart for mange av de som har følt med i radioresepsjonen, som nå antageligvis har skiftet til P5, fordi de har skjønt poenget. Så vi jobber med et nytt poeng å bevise. Ny post, altså. Vi skal ta siste runde med radioresepsjons postkasse. Postkasse. Etter at vi har hørt lenka. Dette er radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen på P3. Post.
Radioresepsjons postkasse. Yes. Jeg kan godt begynne med et spørsmål som har kommet inn fra en som kaller seg for Marius. Hei, Marius. Han heter vel Marius? Nei, den kaller seg faktisk for Buddy fra Boss ja, og Buddy. Buddy ja. Men han heter Marius ja, ja. Bratsberg. Ja, hallo. Han skriver, jeg lurer på et par ting, men jeg kommer bare til å ta det ene nå i første omgang i hvert fall. Mye prat fra min side, nå skal jeg komme til poenget. Han skriver, hvorfor er det sånn at spøkelser kan gå gjennom veggen, men faller ikke gjennom gulvet? Og mitt umiddelbare respons på det er jo at spøkelsene styrer jo selv hvor de ønsker å gå, og hvordan de ønsker å gå dit. Så hvis de vil gå gjennom gulvet, så gjør de helt glatt det. Enkelt og greit. De kan jo sveve litt over gulvet også. De svever jo litt over, for de har jo på en måte på seg en veldig slapp fallskjerm, sånn at det er jo luft, det er laken over seg. Har ikke du gått på radiobildeskolen? Ja, spøkelser har jo sånn laken over seg, og så... Blander laken og fallskjerm? Ja. Og dermed så mener jeg det er litt sånn oppdrift under dette lakenet da, som gjør at spøkelser svever da. Du mener at det ikke kan gå gjennom gulvet? Nei, så derfor går det ikke gjennom gulvet. Hvor mye helling må en bakke ha før et spøkelse kan gå gjennom? Det sier når jeg, det spørsmålet kaster når jeg ut. Nei, jeg vet jo ikke det. Men du, altså ditt spøkelse, Bjørte, det er de som har laken og to huller til øynene. Ja. Ikke den skumleste spøkelse, kanskje? Nei, jeg vil ikke ha noe med den skumleste spøkelse. Selv går jeg for de med kjetting som er altså, ikke gjennomsynlig, ikke transparante, og som har da sånne store ringer under øynene, litt alle sånn som NRK har portrettert i den Uhu-serien. Det gikk rett hjemme hos meg. Ja. Ok. Ja, jeg er mer sånn, jeg kaller det ikke spøkelse, det er gjenferd, så er det litt gjennomsiktig. Okay. Men det svarer ikke på spørsmålet, Basse. Nei, Basse svarer ikke på spørsmålet. Jeg har ikke noe forklaring på det. Spør Snåsamannen, han vet det. Snåsamannen, unnskyld. Ja, det var et umulig spørsmål for meg å svare på. Jeg kan ikke noe om parapsykologi. Jeg skal ta et annet i stedet. Ja, da skal jeg ta et annet i stedet. Så bra, da. Jeg angrer på at jeg sa at jeg skulle ta et annet i stedet, men jeg kan ta et annet som Marius sa der, for han lurte på et par ting. Ja. Hvis man skal bli henrettet, og så bare sekunder før han får vedkommende hjerteinfarkt, prøver de da å redde han? Ja, sånn ja. Altså, la oss si, Iran for eksempel. Vi kan ta Quisling da, som et eksempel. Han ble jo skutt på Akershus her om dagen. Og tenk hvis han på vei liksom, opp til avrettelsestedet hadde fått hjertestans for eksempel, ville man bare latt han bare ligge der og bare få krampetrekninger? Eller ville man liksom bare, herregud, hent noen vi gjenopplever han i en hjertekompresjon, for så å sette han opp og så skyte han? Ja. Jeg er overbevist om det siste der. Jeg er helt sikker på at han skulle liksom, han måtte gjennomstå straffen, så de hadde gjort alt de kunne for å få han i liv igjen. Gitt han et par dager til å komme seg, og så hadde de skuttet han. Ja, jeg tror jeg er helt enig med Bjarte, for han har jo ikke blitt dømt til å få hjerteinfarkt. De kan jo ikke drive og, vi får bare la gå og la han ligge der og lide, for hjerteinfarkt kan jo være virkelig smertefullt, mens henretting ved skyting, det er jo ikke så vondt. Så jeg leste at de som skjøt Quisling, de koste seg. De hadde det veldig hyggelig. Altså, de hadde med vindgummi, liksom, eller hvordan? De hadde med vindgummi. Nei, det vet jeg ikke, men de hadde med kuler og krutt. Kanskje adjutanten, eller kommandanten, at han hadde med noe godteri, sånn ekstra, noen love hearts eller sånt. Men du, var det ikke sånn at Quisling hadde godteri med seg? Hadde ikke han lakriss i lommen sin? Det var galt lakriss, ja. Når de tok pistolen hans, var den klisset av lakrissen han hadde liggende i lommen sin. Det har jeg hørt. Pistol i lommen, da. Herregud, du går jo an å putte lakrissen eventuelt i en pose, eller ha pistolen i en annen lomme. Jeg hadde ikke pose på den tiden, vet du. Nei, posen har ikke kommet. Vi skal ta et spørsmål til. Og det kommer her fra en som kaller seg Agurkater. Hei, Agur. Og her er et spørsmål om burgere, og det er jo vi ganske kompetente å svare på. Hvorfor putter McDonald's sylteagurk på burgerne? Det er jo ingen som liker det, hevder Agurkater. Det må jo være mye smartere å spare millioner på sylteagurkbudsjettet ved å kutte det ut, eventuelt ha spesiell Mac-idiot-meny med sylteagurk for de som på død og liv må ha agurk. Jeg skjønner jo, altså Agurkater kan aldri jobbe med markedsanalyse. McDonald's er jo en... Hvorfor kan du jobbe med markedet? Fordi han har ikke skjønt det. Han har virkelig ikke forstått det. For, altså, han har kanskje fått med seg at McDonald's er en av verdens mest populære familierestauranger. Kanskje det er Egon, selvfølgelig. Ja, det er Norges mest populære. Ja, unnskyld, blant i Norge. Men det er jo ikke sånn at alle hater agurk på burgeren. Ja, jeg elsker det jo, for eksempel. Jeg elsker det også. Så der, agurkater, der gikk du rett i fella, og jeg håper du ikke jobber med markedsanalyse. Jeg er til og med så sprø at hvis jeg er på McDonald's med min nevø eller niese, og de ikke vil ha agurken sin, så tar jeg agurken
agurken og legger den på min burger og spiser. Du tar barnas agurk? Ja, altså, de må jo tilby meg agurken, for å si det sånn. Okay. For du vil ikke trenge deg på andres barns agurken? Nei, det er ikke som jeg sier, dere liker sikkert ikke agurken. Skal onkel komme og ta agurken? Onkel komme og ta agurken deres? Nei, sier du. Nei, sier ikke det, vet du. Det må komme fra deres. Jeg tror McDonald's også har grunnen til at de har agurken der, er for at folk skal snakke om det. For det er noen som ikke liker sylteagurk. Den er grei, den er med på. Men da snakker de med herregud, for her er det agurk, McDonald's, og da sier vi McDonald's, så kommer McDonald's fram i bevisstheten, og så går vi på McDonald's og spiser hamburger. Men du, jeg ser jo ikke på for at det kunne vært en idé at man hadde en sånn en agurkdispenser ved siden av der man har sukker og salt, at man har en enslig agurkskive liggende i et sånn lite papp, som man kan da... Agurkdispenser, du, min venn, det er det lureste du har sagt på mange år, og da kan du slippe du å stjele små barns agurker også, da kan du bare sputte munnen rundt agurkdispenseren og suge til deg. Men samtidig, jeg vil jo, hvis jeg synes McDonald's skal forandre på noe, så er det at det er så innmari glatt av frityrfett på gulvet. Ja. Det synes jeg er det største problemet. Det går an å ordne med salo og vann. Bruk noe bakterie, altså noe fettløsende. Ja. Og ikke vær sur mot meg når jeg kommer og skal kjøpe meg en Happy Meal, altså for voksne da. Voksen Happy Meal. Ja. Ikke vær sur, for det er alt for mange som er sure. Ja, men litt, altså, bytt ut de blankpolerte flisene med sånn mer ru, sånn... Teppe, synes jeg hadde vært midt i blinkene. Jeg elsker teppe. Teppe er på vei tilbake, det lover jeg. De kan kjøpe seg en sånn huver, så kan de våtstøvsuge den en gang i uka. Tusen takk for det. Det var altså gratis tips til McDonald's-konsernet der. Jeg tror vi må sette et punktum der, gutter. Punktum. Det er sikkert lurt. Ja. Takk for alle som har bidratt til denne spalten i dag, både på SMS og på e-post. Og beklager igjen til dere som ikke har fått deres spørsmål på lufta. Det kan være litt trist innimellom. Du hører fortsatt på radioresepsjonen her på P5. Nei da. Jeg tenkte bare sånn at i fremtiden vil det være så innmari mange PR hvis den trenden fortsetter. Kanskje i år 2030, ja, så vil vi få P10. Tygg litt på den, folkens, mens vi hører Muse. Dette er P3. Sja. Drunk Dialer. P3. Chris Lee i radioresepsjonen på NRK P3. Og det er jo påfallende hvor de norske hiphopperne plukker opp sin inspirasjon, for han har blant annet fått med seg begrepet restraining order i denne sangen, og det vet jeg, for det har jeg sett veldig mange ganger på TV, at man får en restraining order, og på TV og på film, så er det ingen som overholder den. De kommer, altså for det er jo at du skal holde deg unna, ikke sant, vedkommende, på grunn av at du har vært harselerende, men så da kommer de likevel, så jeg synes at akkurat det begrepet der, det funker ikke så bra i virkeligheten. Rape alarm, kunne det være så. Det er neste steg, ikke sant? Ja, for først får du restraining order, og så får du sånn voldtektsalarm. Og så må du bare flytte til et annet sted. Jeg mente voldsalarm, ikke voldtektsalarm. Men jeg tror du må mer enn harselas til for å få en sånn restraining order. Sier du det? Ja, det tror du må, jeg tror du må ha banket hun eller han som du skal holde avstand til, eller noe sånt. Ok. Ja, så du må være eller opptatt veldig truende da, med kniv eller gevær, eller noe sånt. Så du roper, jeg skal stikke deg hjel, så må du få en restraining order. Ja. Vi sitter jo og koser oss og scroller litt på internett. Vi er innimellom her i vår lille redaksjon, og jeg kommer tilbake til disse morsomme sakene om sånn nakenskanning på flyplasser, som jeg synes er altså så gøy. For da når du blir nakenskannet, så er du altså, du ser så lite fordelaktig ut. Ja, du skal være ganske fitt for å se bra ut i en nakenskanning, altså. For når du klemmer til med belter og trange skjorter og sånne ting, så ser kroppen din ganske... Så er det alltid da stakkaren som er ansvarlig for maskinen, som må gå inn i maskinen, og så ser du bare, ok, han har rar kropp. Rett og slett rar kropp. Når du da er kanskje litt beskjeden da, og vil gjerne holde et par hender foran der fremme. Møttesekken, syltagurken, ja. Så hjelper jo ikke det heller, for det var lyset i rett gjennom. Hvor mange hender må du ha oppå hverandre før du kan dekke det syltagurken din i en sånn gjennomskanningsmaskin? Ja, det er årets spørsmål, altså. Ja, men hvis vi har 10-12 hender foran syltagurken, så vil jeg tro at det blir sånn et vevd teppe av knoker og fingre, at jeg tror ikke du kan se selve agurken da, altså. Men den agurken til han, sikkerhetssjefen på den flyplassen her, er virkelig morsom agurk. Ja, men
husk på at den blir jo også altså feilklemt av for eksempel undertøy da. Så kan denne syltetøyken se litt annerledes ut i natura, for å si det på den måten. Ja, jeg håper syltetøyken til han her ser annerledes ut i virkeligheten. Så. Apropos det å scrolle rundt på nettaviser, så måtte jeg og Bjørte, når vi er ferdige med alle de vanlige dagsavisene, så går vi alltid inn på Se her, eller Se og høre sine nettsider, og Bjørte ønsket seg i dag at jeg skulle klikke meg inn på saken, feiret nyttår med Pippi Samba. Det var litt nedtur egentlig. Ja, det var ikke sånn som vi hadde forventet. Nei, det var dårlig og trist. Forventer deg sånn samba i Rio-aktig brystfest. Som ja. Ja, men det var de det altså. De ser vanligvis også veldig topptrent ut. Men i en sånn nakenskanner så vil også de flotte Rio-jentene vil bli rare, faktisk. Mener du det? Ja, det mener jeg. Jeg tror de kan holde seg ganske bra i nakenskanner, ja. Altså. De har de stramme belter, et cetera. Så, ja. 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 Flott. Da har vi fortalt litt om hva vi driver med. Vi har også et radioprogram som heter Radioresepsjon som pågår akkurat nå. Vi skal høre Rihanna før vi møter Egil fra datasupportavdelingen. Dette her er Russian Roulette og anbefales ikke. Nei, livsfarlig. Ja, det er dritfarlig. Egil datasupport. Hei Egil, det er Bjørte fra P3 som ringer. Speak to me. Godt nyttår da. Right back at you, old dude. Ja, har du hatt en fin jul? Fin og fin. Vært pærefull 50% av tida. Fått nytt vannavkjørt og helt insane bra skjermkort til PC-en. Og fingerpurt søstra til en kompis av meg, Hans Martin Danielsen, på nyttårsaften. Og er det noe Hans Martin Danielsen er kjent for, så er at søstra hans er fein som funkeren. Så alt i alt, ikke en særlig døv jul, nei. Fortsatt rosinhud på fingrene, for å si det på den pene måten. Så... Og ru? Nei, jeg har hatt helt fint, jeg. Slapp av og tatt det helt rolig. Megarått, megarått, megarått. Ja, har du fått noe fint i jul? Ass, fikk installert nytt bredbånd med båndbredde på størrelse med Pentagon, så i fare for å gjenta meg selv, så fikk jeg nytt vannavkjørt skjermkort til hjemmemaskinen min, så jeg har spilt Modern Warfare på full vaffel 7-11. Fankernes grafikken er så syk at du kan se om Fi har akneproblemer på flere decimeters avstand. Eit! Yes, det høres ut som veldig troverdig grafikk, da. Lulles, veldig troverdig grafikk. Du er så noob, du Kjøttheim. Du vet det, ikke sant? Ja, det er vel mye sant i det. Rolling on the floor laughing, ass. Ja, den er grei. Olympics 8. 8. Men du, Lameboy, speak to me. Jeg regner ikke med at du ringer på grunn av min winning personality. Du har vel et hubabubba hotentott nuberino-spørsmål som vanlig. Prøv å sette meg skikkelig fast nå, Kjøstis. Kom igjen, shoot. Ja, jo, altså, jeg kom tilbake på jobb i dag da, etter ferien. Trenger ikke langversjonen? Nei, sorry. Trenger ikke å si sorry? Nei, beklager. Shit! Ja, altså, når jeg skal skru på maskinen da. Han! Ja, så står det her at den skal oppdatere mange nye programmer, og den driver og står og oppdaterer hele veien. Nå har den kanskje stått på i 10 minutter her. Noobs! Er du klar over hvor mange programoppdateringer som kommer hver uke, eller? Altså, det er shitloads. Med andre ord, det er snakk om humongous antall megabyte som trenger å installere seg på maskineri. Ja, kan jeg bare skru av og på, og så går det fortere da, eller? Altså, hvis du vil ha gamle versjoner av programmene, og trojanere som smyger og lirker seg inn i assen din og sprer faenskap, så skal du bare skru av og på, ja. Men jeg skal være gamer enn Nelson Mandela. Jeg tar sparkesykkelen og kommer opp og kikker på det. Nei, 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 du trenger ikke komme opp med sparkesykkelen. Smell you later! Du hører på radioresepsjonen på P3. Svenske Kent med låta Dom som forsvann i radioresepsjonen med Tore Steinar og Bjartis. Denne flotte mandagen i 2010. Ja. Og det er uke 1 også, tror jeg. Ja, det er ikke slutten av 53, sånn nei, som det var forrige uke. Det var gøy det. Ja, jeg synes det, og folk synes det var så jævlig rart. Selv synes jeg det er helt naturlig, for jeg synes jo at tidsregnsystemet til menneskeheten, det er ikke bra nok dessverre. Det er for rotete. Det funker bra med døgnene og år og årstiden. Det holder seg ganske jevnt gjennom tidene. Men jeg synes det blir for dumt når de driver med skuddår og alt det der, og plutselig blir det uke 53. Det er ikke vantett, dessverre. Ok, du er skeptisk, altså. Men kan du gjøre noe med det da, eller? Ja, det er ikke min jobb. Jeg jobber som programsekretær i NRK, jeg har ikke noe med hvordan man skal telle dager, måneder og år. Altså, din jobb er å sette fingeren på feil og mangler i samfunnet, sånn at noen kan gjøre noe med det. Såkalt vaktbisje, som vanligvis ble kalt i gamle dager. Mm-hmm. Jeg vil bare nevne en ting. Vi fikk en e-post her, for vi snakket litt om Quisling tidligere i sendingen. Ja. Og hvis han hadde fått hjerteinfarkt på vei opp til avrettelsestedet, ville det da gjenopplivet han, og så skutt han. Så er det en som skriver at han
han jobbet på Riksarkivet og letet etter propagandabilder fra 2. verdenskrig. Og da satt han ved siden av en professor, Thomas heter han, satt ved siden av en professor som viste, så viste han fram han professoren da, sånn håndskrevne søknader om folk som ville da være med og skyte Quisling. Så kunne man søkte da og sa, jeg vil gjerne, å, kan please være så snill for lov til å være med og skyte Quisling. Og jeg vet ikke om de blir innvilget i søknaden da. Men, noen må jo ha fått æren da til slutt, og jeg kunne godt tenkt meg å prøve selv det, for jeg har alltid vært spent på hvordan det å ta livet av et annet menneske. Ja. Og da ville det greit å teste det ut på Quisling da, når du først har en landsvikling. Ja, for han var døv, liksom. Han var som Kembo-kip, som jeg ville sagt. Men du, apropos nazister, i dag skal de jo åpne disse gamle brevene til Knut Hamsun, som ikke skulle åpnes for 2010. De skal åpnes i dag. Ja, det er sant. Det er noen kjærlighetsbrev. Han har vært steinkåt på en dame for mange år siden. Og da er det spennende å se da, hvor grov han har vært i disse brevene. Han var jo ikke så innmari grov ellers. Nei. Klarte å komme flere grovheten sin med det gamle norske språket. Ja. Men det kan jo tenkes at han sier et eller annet sånn greier om som, at han blottlegger sin antisemitisme eller et eller annet. Tror du han gjorde det til henne? Er det noe sjekket ikke, mener du? Ja, jeg mener, så skal jeg, for å være helt ærlig så bla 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 i sine brev til henne da. Så ja. Åpner han seg fullstendig for den hvorfor skulle, gamle. Hvorfor er det sånn at det skal åpnes i år? Hva var greia med det? Han selv hadde sagt at disse brevene får du ikke åpne. Skal du, hvorfor skal du høre på han da? Ja, men jeg synes man skal høre. Ja, det har jeg godt tenkt på. Da de har, ligger det. Hvorfor ikke åpne de for lenge siden? Ja, jeg er enig, men jeg er jo redd for at eller grunnen til at han satt på den klausulen tenker jeg er fordi at det er skikkelig grov etter det. Altså, jeg skal ta det hardt. Jeg savner kroppen din og sånn. At han er sånn. Hei. Og så du tenker at han mener at humor, den grove humoren har siden da 1940-tallet en eller annen gang da har utviklet seg sånn at han har rent seg ut at nå åpner dette i 2010. Så er det passe grovt. Se passe grovt. Så er det bare sånn, sånn rorbua-humor-aktig vits. Humor, ja. Eller do-plakat-humor. Dobua-humor. Ja. Topp, så det er bare, når og hvor skal de åpne de brevene? Jeg tror de gjør det nå på morgenkvisten, mens vi snakker. Så sitter du og leser det nå? As we speak. Vi skal snart også lese litt her i radioresepsjonen. Du skal lese fra din barnebok, som handler om en som heter Calzone, var det det? Per Roger er syk, heter boken jeg skal lese fra. Det andre del er en triologi. Ja, triologi. Ja. Før det, Beyoncé, dette her er Sweet Dreams. Dette er P3. Hei! Heisan. Enkelt! Sitter du der og leser, du, hva? Jukselitteratur! Hugo var så trøtt! Barneforfattere er ikke forfattere! Min barnebok er bedre enn din! Det er flott, den er det saksofonen vi hører der? Ja, det må du spørre en musiker om. Jeg tror kanskje det er en sopransaks eller noe sånt. Det er fisefint. Vi skal få høre et utdrag fra bind 2 i trilogien om Per Roger. Ja. Ja. Og det er Bjarte Perl Kjøstheim som har forfattet dette, og du skal også lese selv. Ja, det er forfatteren selv som leser. Ja, las. Las. Her, ja, jeg skal lese fra... Skal si vær så god? Ja, hjertelig takk. Vær så god. Per Roger er syk. Da Per Roger våknet i dag tidlig, var kroppen hans full av røde prikker. I dag, eller? Ja, det er når du leser denne boken. Okay, ja. Mm. Per Rogers mamma sa at det nok var best at han holdt seg hjemme fra skolen i dag. Litt ut på formiddagen kom mamma inn til Per Rogers rom og fortalte at hun hadde snakket med Per Rogers fastlege, Dr. Edvard Bull Tuhus, og at... Og at han gjerne ville stikke innom for å se til Per Roger. Så bra, Dr. Edvard Bull Tuhus, han er bare megakul, sa Per Roger. Da Dr. Edvard Bull Tuhus litt senere på dagen undersøkte Per Rogers kropp, holdt han på lenge og vel, før han snudde seg mot Per Rogers mamma og sa, «Jeg er lei for det, frøken, men deres sønn har fått AIDS.» Neida. «Hva er det du sier? Har Per Roger fått AIDS?» «Neida, det var bare en spøk. Per Roger har selvfølgelig ikke fått AIDS.» Han har fått lungekreft med spredning. Herregud, sa Per Rogers mamma, og besvimte. Hva er lungekreft med spredning, doktor? Spurte Per Roger. Det er en smertefull sykdom som ender i død og begravelse. Hva er det du sier, sa mamma, som nå var i ferd med å komme til seg selv igjen. Jeg sier at det var en spøk, sa doktor Edvard Bull Tuhus. Din sønn har hverken kreft eller AIDS. Ja, men hva er det som feiler min sønn da? Per Roger har dødelig ebola. Ebola? Jeg trodde Per Roger hadde røde hunder. Jøss, jeg tror sannelig du har rett, frøken, sa doktor Edvard Bull Tuhus. Din sønn har røde hunder og ebola. Kommer jeg til å dø, doktor? Spurte Per Roger forsiktig. Jepp,
men nå må jeg videre, sa doktor Edvard Bull-Tuhus og reiste seg. Hvordan det går videre med Per Roger, kan du lese i boken «Per Roger er død». Yes. Da må du kjøpe den boken, for ja. Liksom, men vi vet jo at han kommer til å dø. Ja. Det er ikke noe vi må ikke lese, han kommer til å dø av Ebola, sånn mest sannsynlig. Ja. Ja, hvis han har det da, du vet jo ikke med han Bull-Tuhus hva slags tøysabligøyre han har funnet på nå, men jeg vil jo bare si, dette er jo noe som kanskje i sin samtid blir sett på som litt i overkant drøyt, og ikke burde åpnes før i, jeg vet ikke helt, kanskje 2050 eller noe sånt, at verden er moden for det da. Ja. Kanskje burde gravd det ned og satt en liten post-it-lapp på det, sånn som Hamsun gjorde. Jeg synes det var gjøn innenfor sjangeren barnebok, altså det, det var, dette her var ikke et seriøst forslag til hvordan en barnebok kan se ut. Det var kritikk, gjøneri. Ja, det var okay, satire nesten. Ja. Nesten. Ja. Vi vet jo ikke hva satire er. Så... Det var rart, det hoppet litt sånn rart i tid og sånn, synes jeg, ja. I begynnelsen her, men innholdet var helt utrolig morsomt. Ja, men, tusen, og veldig tusen, barnaktig. Veldig ja, men man ser at jeg sliter i mitt forfatterskap med hopping i tid. Ja, du gjør det. Ja, det er vanskelig. Det I dag morges våknet piroger. Mm. Senere i dag kommer han til doktoren. Det er vanskelig. Ja, ja. Kom, ja. Ja, nei, det er vanskelig. Det var vanskelig, husker jeg, på barneskolen. Ja. Pass på tidsbruken. Jeg gir terningkast 2, jeg. Jeg gir en ekstremt svak trere. Ok. Ja, gratulerer. Godt å vite hva som er best. Nei, nei. Vi skal høre Kings of Leon. Dette er Hush somebody! Hush somebody! Hush somebody! Dette er P3. Det var Hush somebody! Kings of Leon i radioresepsjonen på P3 som nærmer seg slutten. Det betyr at du har klart å slå ihjel 2 timer ved å høre på vårt program. Det synes jeg er... sannsynligvis så har det gått litt fortere enn hvis du bare skulle sitte og ikke hørt på noen ting. Vi får håpe det, og så får vi håpe at ikke alt for mange har rømt til P5 eller Radio Metro, som er den nye satsningen. Hvorfor skal du ha en så vanvittig reklamekampanje for disse nye stasjonene nå i denne sendingen? Det er 4. eller 5. gang du nevner det i dag. Jeg har aldri tenkt på det som merkevarebygging på den måten. Det er. Men sånn som din personlighet er, Tore, så hvis noen hadde sagt til deg på radio, ikke hør på P5 eller P4, så hadde du bare switchet opp på P5. Ok, så hva mener du skal si? Hør på P5 da, eller? Ikke snakk om det mer. La oss stikke fingeren i sjokkmaskinen. Og Radiometro for den sørsel. Som får sjokk blir også skutt med en sånn. Må jobbe i Radiometro resten av livet. Nei. Jo, jo. Nei. Jeg tror jeg får han, jeg orker ikke. Det er jeg som får den. Jeg tror Steiner får han. Steiner fikk han til bli. Gjør det fort. Jeg skal gjøre det fort, gjør det fort. Gjør det fort. Og ikke så nærme. Ikke så nærme! Det var ikke vondt. Jo, da må jeg innse å legge ditt. Du skaper deg ikke vel? Jeg håper ikke du leker nå. Gjøk, det skal jeg begynne å si mer. Du en gjøk, du skjøtt på innse av låret, din gærlig. Vi slutter av med Jukke Valentinerne. Her kommer vinteren. Last ned podcasten. Kommer litt senere. Ha det bra! Ha det bra! Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.